Kystsågevekene presenterer hvordan får vi ungdommer til å delta i større grad under kystsågevekene. Vi har en utfordring med å få de til å delta. Og kanskje en løsning kan være å involvere de mer. For eksempel kan vi invitere de opp på scenen til å opptre, de som har øvd inn ting til UKM, Ung Kultur Møtes, tidligere Ungdommens Kulturmønstring. De kan en godt be om å opptre. Tilsvarende med kulturskolen, eller musikkskolen, eller hva en nå kaller det. Så har en også helt sikkert et ungdomsråd som kan involveres, og så kan de gjerne få ta eierskap selv. Hva vil det gjøre som har med sjøen, med kystkultur å gjøre? Hvordan arrangement ser det for dere? Og så la de ta eierskap selv til å forme det som forhåpentligvis blir en kul greie for dem. Lykke til!